Jan Johansen, vi er fremdeles i Roma, nå i din leilighet. Fortell meg, hva er det du har lyst til å lære oss mer om i dag? Vi har valgt Fontana di Trevi, som alle kanskje har et visuelt forhold til. Det er jo et av verdens mest berømte postkortmotiver. Men man må ikke tro at det ikke er et mye mer meddelsomt monument blant de romerske. For det er det. Et av de mest meddelsomme monumenter i Roma, vil jeg påstå. Denne, både byens og kanskje verdens mest berømte fontene, fyller jo en fasadevegg på et lite palass. Og monumentet sprenger seg vei opp fra bakken, så å si fra jordens indre, og blir til en enormt dramatisk forseggjort fasade, som er selve fontenemonumentet. Og vannet er selvfølgelig et hovedmotiv. Og ser man nærmere på monumentet, på fontenen, så ser man at nederst er bassenget. Og opp av dette vannfatet så ser du forrevne klipper. Du ser flora og fauna. Naturen som et livsgrunnlag i enhver by, i ethvert kultursamfunn. Men gradvis så blir disse forrevne klippene til pilastre, til halshøyler, som er i ferd med å danne denne overkultiverte fasaden. Og hovedmotivet midt i er Neptun, Poseidon, den gresk-romerske havgud, som står i en bydende positur og siterer, faktisk 200 år senere, Michelangelos Kristus i dommedagsfresken i Det Sixtinske kapell. På hver side av ham ser du to kvinnelige skikkelser. Og da er vi i den romersk-gresk-romerske fortsatt mytologiske verden. Til venstre og til høyre så står henholdsvis hygienens gudinne og overflodens gudinne. Over dem, i hvert sitt kvadratur, så ser du det historiske nivå. Altså, vi har nå forlatt naturnivået, vært igjennom det mytiske nivået, og så kommer vi til det historiske nivået, som er romersk, og det er Marcus Agrippa, konsul og svigersønn av keiser Augustus, som sjekker drivverdigheten av en vannkilde en 10-15 år før Kristus. Og det er den vannkilden, Aqua Vergine, jomfruvannet, fordi det var en jomfru, sier historien, som hadde påpekt den, som ble den første vanntilførsel på akvedukt til Roma i tidlig keisertid. Så fontenen fra første halvdel av 1700-tallet fremstiller altså det som en historisk bakgrunn for fremkomsten av dette vannet. Og øverst så kommer de pavelige motiver. For det var jo på pavelig kommisjon at denne fontenen ble skapt. Og da får vi den religiøse, katolske etablering av hva dette vannet er. Nemlig i motreformasjonens tid, i høybarokkens tid. Du må hit, altså, for å få det sanne dåpsvann. Altså, det romersk-katolske dåpsvann er ideen som topper dette monumentet, med et pavelig emblem øverst og to engler som blåser i sine basuner, og jeg tror de spiller Water Music av Händel. Det er Fontana di Trevi.